Velkommen til Økonominyhetene. Det har vært rentemøte i Norges Bank. Seniorøkonom Kjersti Haugland kommer på besøk senere i sendingen for å kommentere dette nærmere. Det blir også teknisk analyse av Statoil, Fred Olsen Energy og Archer. Men aller først så skal vi til Oslo Børs, Trygve, og der stiger pilene litt grann i dag. Litt grann. Opp rundt 0,5%. Det var jo nedgang i går, og i Europa så flyter det litt opp her og litt ned der. Og det er sånn, ja, veldig usikker hva som skjer, og det er sidelengsbevegelser, og folk venter på Europa og euroen og mye rart. Så det er en uspennende dag på Oslo Børs, men det vi har sett er jo det at Jon Fredriksen, Norges rikeste mann, han har hatt en litt dårlig dag. Det er veldig sjeldent han har dårlige dager, i hvert fall i business. Og det var Archer, som du nevnte så vidt. Det er et oljeserviceselskap, og det har vært ned over 20%. Og da jeg gikk i studio så jeg at det var litt bedre og var ned 15-16%, men det skyldes at selskapet da helt åpent har sagt, til tross for at Fredriksen indirekte eier 40% av det, så har han sagt da det at de har problemer med lånebetingelsene og bankene. Og det er jo ikke noe markedet de liker. Altså det at de har problemer med lånebetingelser er det samme som å be om gjøring og kursfall, og det har de fått. Og i tillegg så har det også da Frontline kommet med elendige tall. Ikke noe nytt, akkurat det vi visste fra før, at tilgang på tonnasje de siste årene har vært alt for stor, og når etterspørselen har vært svak eller kanskje fallende, så har det ikke da de skibene som er der klart å på en måte få noe å gjøre da. Så det er alt for mange skib i markedet, og det er sånn som rederne pleier å gjøre. Når de har noen gode år, så kontraherer de helt vilt, og det er gjort i tank. Så det markedet er ødelagt for lang, lang tid fremover. Det sier de rett ut i beretningen også, så at inntektene går ned, og så er det også et ganske betydelig underskudd. Så Fredriksen er egentlig den store taperen i dag, med to selskaper som da faller 7% og nå 15-16%. Men så er det ærlig da, sier hun det her. Ja, han sier som det. Det er forskjell fra enkelte andre. Ja, ja, og da kan du jo bare ta Funcom, som jeg har sagt om ganske mye. Hvor de hadde en emisjon i juni da, til 15 kroner. I dag var kursen 2 kroner. Det falt ytterligere 13% i dag. Og det blir en granskning som du mente det burde bli i går. Ja, jeg var litt overrasket. Jeg sa i går at det burde bli en granskning, for hadde det vært i USA, så hadde det blitt granskning med en gang. Fordi de har en emisjon til 15 kroner. Kursen faller i løpet av noen uker etterpå til 2. Samtidig som da ledende ansatte har solgt aksjer. Og spørsmålet er, som jeg sa i går, det er hvilken informasjon hadde de som tegnet aksjer i juni, da de tegnet 15 kroner? Var de da åpne og sa det som du sier? Fredriksen ville sikkert sagt det, at nå går det til helvete, og så kjøper han aksjer dagen etter selv. Men her har både Oslo Børs og Finanstilsynet sagt, og det vil de granske og se på. Så hvis det der har vært en mye salg fra da, innsidere eller nærstående i tiden etter denne emisjonen, så vil nok det få en ganske ubehagelig utgang, vil jeg tippe. Fordi at jeg tror jo ikke det at riktig nok er det spillet de har, det har gått dårlig, men jeg tror ikke at alt har skjedd etter midten av juni til i dag i selskapet. Og vi har vært negative hele tiden. Ikke trodde vi på spillet, trodde det var veldig spennende å se om de fikk da mange testspillere, ikke sant? Og når de begynte å betale, hvor mye betalte de? Og så er det da hvor mye må de betale per måned for å spille? Altså, men interessen var katastrofalt lavere enn det selskapet nærmest indikerte hele tiden. Og det er ikke bra. Så der får de et problem. Det har vært tapsluk i flere år. Ja, det er ikke noe overraskelse. Nei. Det burde ikke komme på noe overraskelse på noen. Nei, men jeg har jo delt litt med regnskaper. At det går det regnskapsmessig. Ja, og, men jeg har jo delt litt med regnskaper i børsnoterte selskaper. Og det er klart at de hadde da de skrev ned disse verdiene på dette spillet. Og de hadde et underskudd i annet kvartal på 286 millioner kroner. Det kom ikke som lyn fra klar himmel. Det visste de i juni. Altså omtrent, for de visste jo da om de ville nedskrive eller ikke. Så det visste de. Så jeg tror at de får et kjempeproblem, og der kan det bli en ganske alvorlig sak. Selv om det er et lite selskap, ubetydelig selskap, så kan man ikke liksom ville det markedet på den måten. Så da får vi se hva som skjer da. En annen liten ting i dag, som er litt rart, som strider med makrokunnskapene mine, det er at den eneste aksjen av de store, tunge, som er litt opp i dag, det er RCL, cruise-selskapet. Det er ikke opp mye, det er opp 1,5%. Men det kom i en rapport i går, var konsumerkonferensetallene i USA, som var skikkelig dårlig og ramlet ned. Og det er normalt en korrelasjon der mellom liksom interessen for cruise og villigheten til å betale for cruise-reisene. Prisen spiller en rolle. Det er ikke bare at de fyller båten, men det er jo prisen også. Og betalingsvilligheten er omtrent korrelert da med consumer conference. Så i den grad consumer conference er usakskraftig nå i USA, så skulle det egentlig tilsi at RCL kanskje hadde ramlet 5% i dag. Etter gammel historikk, men ting endrer seg hele tiden, men i alle fall så var det etter min mening alt for liten oppmerksomhet på konsumerkonferensetallene i USA i går og i dag. Der kom det også tall som viste faktisk forbruk i dag, og det viste jo noe høyere forbruk enn det som var ventet i forbindelse med den BNP-pakken. Ja, i USA? Ja. Ja, ja, men så kom også tallene fra, det kom tall som viste at BNP da på årsbasis steg med 1,7%. Noen hadde fryktet 1,5%, men det er langt under 2%.
Og det vi ser at tendensen svekker. Altså, de som snakket om vekst i USA, BNP-vekst på 2,5 eller 2% eller mer enn det også, de justerer nå ned til 2,25, og nå vi nede på da, offisielle tall på 1,7. Og i min verden så ser det som da, på en måte, da veksten blir svakere hele tiden. Og det jo da det som kanskje gjenspeiles i consumer conference-tallene. Og da burde det normalt ikke stå positivt ut for cruise-selskap, det burde det ikke. Et selskap som ikke skal vokse, det Orkla. De skal i hvert fall ikke vokse i antall selskaper. De skal skille ut Borregaard og børsnotere det. Så nå ser det ut som de har begynt på en veldig aktiv prosess med å slanke Orkla, som de hele tiden har kommunisert at de ønsker. Ja, de har jo solgt en del selskaper, og de holder på å slanke, men de tror vel at de får en høyere pris hvis de, og i stedet for å selge det til en eller annen industriell aktør, hvis de da lager et eget selskap, noterer på børs og får en prisning i markedet, så tror de at de får mer for det. Men ut skal det, det helt sikkert. Ja, og så må vi si, det kommer vi tilbake til nå, hvis det var noe som skjedde i dag som kunne vært dramatisk, så var det da rentemøte, men det var også helt udramatisk, og det kommer vi tilbake til nå. Det kommer vi.